Har du hørt at jordboerne skal ut og utforske universet? Du store Andromeda. Så tidlig. De vet jo nesten ingenting. Høye på pæra. Men med en vitenskap som ennå ikke har forlatt det pubertale stadiet. Som ung sivilisasjon har de ungdommens pågangsmot. Vi visste heller ikke så mye da vi flyttet hjemmefra. Aldri har man vel sett en vakrere planet enn Atlantis lilla. Husk at jeg kom fra Atlantis blå. Atlantis blå og Atlantis grønn var også vakre, mildt sagt. Enkelte iblant oss visste vel egentlig ganske mye, men mange hadde også sterke oppfatninger som var feil, og konsensus ble trukket mot disse. Ja, flertallet skjønte jo ikke engang at materie går i oppløsning i det tomme rom. Ja, husker du den debatten? Det var ikke så lett å vite da. Ingenting som skulle tilsi det egentlig, ut ifra fysikken man hadde den gangen. Burde være lett å skjønne da. Bare se på gassen mellom galaksene. Tror man virkelig at det er så varmt og fint der ute i det intergalaktiske rom? Det er ikke det, vet du. Materien viser de første forsiktige tegn til oppløsning. Og det er ikke et bål man vil varme seg ved. Nei, hutte meg du. Heldigvis vil det vel uansett holde seg til de energitette trådene i galakseveven. De skjønner at de trenger energi om ikke annet. Tja, enkelte ulykker hos oss kunne vel vært unngått. Vi mistet noen kapteiner underveis da. Ja, rart at ingen har laget en film om det. Jeg ville kalt den «Kapteinene som forsvant». Eller kanskje for «Romskipene som gikk i oppløsning». Hva med? Materien som forsvant? Materien som forsvant. Ja, det er også en god tittel. Vi hadde jo flaks, så kanskje menneskene har flaks også? Vi får se hva som skjer. Man må lære seg å krabbe, før man kan gå. Ja, men de krabber jo, som i blinde. På lykke og fromme. Men du vet som man pleide å si. Blinde barn leker best.